Stavanger, the most beautiful city in the world. I dag får Stavanger 16 grader og for det meste oppholdsvær. Men asfalten er allerede bløte fra regnen som kom i går. Og i morgen kommer det mer regn, så er det ikke akkurat noe sånn sommer. Men det blir kanskje litt sol i dag, og 16 grader, det er jo ikke akkurat mye temperatur å skryte over. Bare se hvor varmt det har blitt i Spania. Det ligger rundt 36-37 grader i landet nå. Ingen varmebølge, men ganske nær grensen. Dere får ha det riktig godt i Stavanger. Ha en riktig god onsdag, og drøm om sol og sommer. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke jul.